horrible, Petra. Helgeklubben, da! Herre min Jesus, vilket reis! Først hoppet Leif med sin T23-a og struttet fullstendig til den første gruppen og bare gjør en herlig luftfell. Og så skulle jo ikke Mathias være sämre, utan han gjør en luftfell på andre kullen i stedet. Og vent, han var ännu högre. Og fikk litt en punktering, ja. Så både venstre, frem og høyre bak en punktering, men litt bergning på han får vi ha.